Skal prøve å gå ganske grundig gjennom hvordan man kan lage et Flappy Bird-spill. Vi tar bort den katta her i starten, sletter den. Jeg bruker nå offline-editoren. Scratch, jeg laster den ned på datamaskinen, og så kan jeg programmere der. Ja, det første jeg skal gjøre, det er å lage de søylene som man trenger inne i det Flappy Bird-spillet. Så jeg går her på tegn ny figur. Ser du at bildevisningen er for stor, så jeg tar den litt ned. Det er litt tragisk at bakgrunnen her går nesten i ett med omgivelsene, så man kan ikke helt se grensene for det man tegner. Og her er de vanlige tegneverktøyene som man bruker, og da står de på venstre sida inne i tegnevinduet her. Men vi skal ikke bruke de her tegneverktøyene, vi skal bruke en annen tegnemåte som blir kalt for vektorgrafikk. Og her nede så kan du velge mellom punktgrafikk og vektorgrafikk. Så bytt først til vektorgrafikk. Så lager jeg bare en firkant her, som ser litt ut som en sånn søyle. Den kan jeg velge hvis jeg trykker på pilen her, og slette. Jeg sletter den fordi jeg skal ha en firkant som ikke er fylt. Jeg kan velge her nede. Så lar jeg omrisset til den firkanten være grått, med ganske mørkegrått, så lager jeg en søyle her, liksom. Så fyller jeg den der søyla med den fargen jeg vil, og det kan du gjøre ved å trykke på bøtta her, så velger jeg en farge her. Så jeg velgte, ja, vi kan velge en blå farge. Sånn, så fyller jeg figuren med blå farge. Så skal vi tegne noen streker på den søyla, sånn at den ser litt mer ut som en ordentlig søyla. Så hvis jeg velger den her, så kan jeg tegne streker sånn. Vi skal ikke ha den streken, og vi skal ha at den streken er, ja, nesten hvit. Så trykker jeg her inn i søyla, og så trykker jeg på skift på tastaturet for å få i rett linje nedover sånn. Så hvis du velger stempelet opp på toppen der, så kan du kopiere. Og så får du da en kopi av den, og så kan du trykke på pilen, og så kan du flytte på den. Vanskelig å velge den streken. Hvis det er vanskelig å trykke og flytte på den, så kan du bruke piltastene på tastaturen. Nå ser du at jeg kan flytte streken ganske nøyaktig her. Du kan også bruke Ctrl-C og Ctrl-V, så ser du at den er klar til å plassere en ny strek. En hurtig tast, Ctrl-C, Ctrl-V. Sånn. Så tar jeg Ctrl-V på tastaturet igjen, og så trykker jeg inni her. Så bruker jeg piltastene til å navigere den til på en måte riktig plass inn i søylene. Men de søylene som er i Flappy Bird-spillet, de har jo vanligvis noen slags som ankerpunkt eller fot opp eller nede. Så vi skal prøve å lage det med denne firkanten også. Så først lager jeg bare en firkant her. Så tar jeg og fyller den med en annen farge enn blå. Vi kan prøve med en slags rød farge. Ja, nå gjorde jeg samme feilen igjen. Jeg angrer, for jeg skal ha svart omriss på firkanten. Sånn. Sånn, så fyller jeg den med en rød farge. Sånn. Og det blir jo ganske kjedelig hvis du bare har en sånn firkant som står her, for at den søyla blir jo ikke noe særlig fin hvis det bare er en firkant. Så vi skal prøve å få den til å gå litt i ett med den søyla bak der. Og for å gjøre det så kan du endre formen på denne figuren ved å trykke på den her. Så kan du trekke i hvert punkt og så bestemme hvor de skal være. Sånn. Da blir det trapes. Så kan jeg flytte på det trapeset etterpå og trykke på pilen.
Du ser at jeg bommet litt, og så trykker jeg på den igjen, og så prøver jeg å tilpasse trapeset sånn at det ser nu litt mer ut som en søyl av det her greia som vi har laget. Ja, skal vi se. Ja, kanskje litt for... Ja, okay. Det er lurt å se bort på scenen her for å se hvordan den ser ut i forhold til størrelsen på scenen. Jeg er fornøyd med den. Jeg kan velge begge de her to figurene og trykke først på den ene. Og husk på at det blir streket inn i her. Du kan også velge alt ved å trykke på piler og så lage en firkant rundt, så velger du alt. Og så kan du gruppere dem og trykke på den her laggruppen. Sånn, nå er den der gruppert, så hvis jeg bare trykker inn i der, så kan jeg flytte på det. Men det er jo bare en søyle. Det er Flappy Bird spiller, så skal det være to søyler. En som på en måte peker oppover, en som peker nedover. Så jeg har en søyle her, så lager jeg en kopi av den ved å trykke på lag kopi. Så trykker jeg på den, så får jeg to søyler her. Men de står jo begge to med foten nedover. Så for å snu den da, så trykker jeg her oppe på venn, eller spelvenn opp ned. Så ser du at søyla gikk den veien i stedet. Jeg flytter søyla ned, flytter den søyla opp. Så prøver jeg å lage et passelig mellomrom mellom de to. Og så prøver jeg også å passe på at de står omtrent likt. Høyre og venstre. Like langt høyre og venstre, sånn. Da har jeg de to søylene som jeg egentlig trenger. Man trenger ikke mer enn to søyler inni en og samme figur i for å lage en sånn Flappy Bird-spill.